god barnevernsarbeid for meg er en som tar seg tid til å lytte og som tar meg på alvor. En som gir av seg selv og tør å vise følelser. En som viser interesse i meg. En god kontaktperson for meg er en som lytter. En som gir meg god informasjon og tar meg med på avgjørelser. En som holder det jeg lover og en som jeg kan stole på. En som gir meg trygghet og tror på meg. En som forklarer hvorfor noe er bestemt og forsikrer seg om at jeg har skjønt det.